Hei, og velkommen tilbake til en ny video på denne kanalen her i dag. I dagens video så har jeg julekalendertid! Woo! Og i dag drikker jeg litt cola. Og, ja, unnskyld meg. I dag så er det 3. desember! Woo! Det er 3. desember i dag. Når jeg skal åpne luke nummer 3 i dag. Og så ser julekalenderen min ut i dag. Så i dagens video så skal jeg åpne nummer 3. Luke nummer 3. Og det ligger rett her nede. Der jeg peker på nå. Så det blir spennende. Jeg skal åpne min julekalender nummer 3. Det blir spennende å se hva som er der. Luke nummer 3 i dag er en snømann, faktisk. En snømann. Smaker så godt. Og dette er luke nummer 3 av pakkekalender. Oi, noen biler også nå. Oi, jeg har fått biler. Det er jeg glad i. Jeg er faktisk veldig glad i biler, faktisk. Biler og en snømann er ikke verst det. I julekalenderen min. Så da, ja. Dette var det jeg hadde fikk i julekalenderen min i dag. God søndag, alle sammen. Så kommer det en ny tullvideo nå straks etterpå. En liten tullvideo som jeg skal lage. Altså, det blir veldig, veldig stas, og det blir veldig, veldig gøy å lage det. Så jeg brukte litt tid på å lage det. Men det kommer ut senere i dag. Så tusen takk for at du så på den videoen, så snakkes vi i neste video, om ikke så alt for lenge. Eller vi ses jo i morgen da, fordi at det er jo, yes. Altså, det er jo desember da. Så det passer jo veldig bra. Så tusen hjertelig takk for at du så på videoen. Så ønsker jeg deg en fin dag videre. Ha en fin dag, folkens. Ha det bra. Takk for at du så på en video. Så tusen takk for at du så på video, så ses vi på 4. desember i morgen. Ha det godt!